Tschüss, nach Hause. Hva da? Ok, da har jeg ikke tenkt å slå deg ned. Du synes sikkert det kjemperart at jeg plutselig bare var her nå. Men jeg skulle egentlig bare spørre om du har noe til meg, altså noe jeg kan gjøre. Jeg veldig flink til å gråte, for eksempel. Aksel, kan du bare vente i 2 sekunder? Ja, det... Men... Altså, det er ikke en sånn type film. Jeg har en manager i staten som liker måten jeg spiller på. Han synes det funker, da. I hvert fall er min manager. Han sa, Axel, the party doing there is insane. I mean, I loved it. I don't love the character. But as a movie, I don't think it's gonna sell that many tickets, Axel. Altså, no shit, skjønner du ikke. Det er ikke en sånn type film. Min mor lærte meg at jeg aldri skulle forlate huset uten en 40-watts lommelykt. Man vet aldri når man trenger å gløtte inn i en mørk krok. Denne gangen var det jo selvfølgelig mer enn gløtting. Ja, hallo? Vi verksetter operasjon Syndeflod fra Vipptangen i kveld. Klargjør ASAP. Syndeflod? Snakker vi sur nedbør? Min mor ville snudd seg i graven om hun visste at jeg prioriterte en eplestang overfor miljøet. Sannelig om jeg da ikke ville være like ille som Jan P. Syse. For det finnes ikke én jævla rapvideo, én jævla musikkvideo, hvor gutta flekser muskler som de få klarer å få tak i. Og med en gang, en dame viser litt mage, så blir det svært dramaskrik. Og det er fucked up! Ok, Aksel, jeg tror han jobber til deg. Ok. Men før vi drar, kan du bare lære meg den Johnny Vang-dansen din? Slår aldri feil! Det er sånn vi gjør det. Det er sånn her vi pleier å gjøre det. Med hoften, eller? Ja, nei, bruk hoften og armen også. Åh! Det er flere som har lyst til å være med å danse. Hvem er dere egentlig? Farid. Ali. Ja vel, Ali og Farid. Vi må til Vippetangen. Aspapp. Asapapp. Heng deg opp i små detaljer da, din idiot. Vi skal til Vippetangen, og vi må dit øyeblikkelig. Det kommer til å gå helt fint, Magne. Vi må bare stole på at det er ting i verden som er større enn oss. Og se der, ja. Da bare blir du med han, og så padler jeg utover. Ok? Han har gjort det før. Det går fint. Lykke til! Det er tyst, vakta. Nei, vi har vel her i jordasveien. Det er for sent å snu nå. I morgen tidlig ligger Donau på bunnen av Oslofjorden. Vi kan sprette konjakken med Tallak og Gregers. Dette er vår mulighet. Vi ror, som du aldri har gjort før. Men jeg teller til 3, ok? 1. 2. 3. Hva er egentlig galt på å la stenene den ligge? Altså, det er eneste måten du kan komme over til Kjøben på. Du får deg billige felger, det er bare å ha tobakk, og så får du jævla mye billig øl også. Jeg bare nevner det. Planen, Kim Åger, er å utmanøvrere en viss politiker hvis navn ikke skal nevnes. Altså, snakker du om Sandberg igjen? Sverige kan vi reise til, men Syria er helt fy. Ja til fri alkohol, men nei til søndagstengte butikker. Som om promille er bedre enn politisk engasjement. Fy flate, røsk meg i bånd på når han kaller meg Judas. Har du sett på maken? Det er en kurse. Hvem er dette? Støvrommet hadde en bil som var klinlig. Det lignet faktisk da han hadde tatt noen ting. Jeg ringer faktisk Tove Laila. Hun har en venninne som dro å kjøre inn til kurset, men den er ikke turbo, altså. For den der har han garantert trimmet. Motoren kommer til å gå og krytte fra spinner i fjerde gir. Helle måned!
Hva i Helgoland er det som har skjedd? Det kan jeg saktens bare spørre deg også, Knut Arild Hareide. Ryktene sier faktisk at du er den eneste politikeren i Norge som den dag i dag også bruker truse. Hvem er du? Mitt navn Elli. Og jeg er her for å avlegge min samfunnsplikt som en demokratisk medborger i dette korrupte kongevelvet vi kaller vårt fedreland. Så fortell meg. Hvor den sure nedbøren? Jeg aner deg ikke hvor det... Du får døra og henge opp hovedet! Jeg tok deg til slutt, Knut Arild! Sandberg! Sandberg! Her skjer det ingenting, Per. Det bare å kjøre videre. Her skjer det ingenting! Knut, søk dekning! Knut! Knut! Vi skal begge dø en gang. Men jeg den eneste som kan dø med spill om hun, fordi jeg vet at vi kommer til å vinne. Krigers, synes du det? Til metall og gvinnsmiddel begynte å knippe på skjorta, sier jeg.